Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Spør Kasper. Nå har jeg kommet hjem fra Vestby. Jeg håper dere har hatt en fin helg. Jeg har hatt en veldig fin helg, så la oss starte med Spør Kasper. XD Jetro skriver, hva er ditt favorittgodteri? Litt usikker på hva favorittgodteri mitt er. Jeg er veldig glad i sure ting, men jeg er også glad i salt ting. Men det er en ting jeg kjøper, eller ber kjæresten min kjøpe når hun er i Sverige. Det er noe som heter polkagris, som da er, hva skal jeg kalle det? Det er rød, og så er det hvit da. Jeg regner med at du vet hva polkagris er. Det! Det er godt det. Eller så har du sånne der dødningshoder i lakris. Så det er veldig mye rart godteri jeg er glad i. Så jeg er litt usikker hva er favoritten. Sebo, du skriver, hva er ditt største talent? Jeg aner ikke. Har ingen talent. Alle har en eller annen type talent. Jeg er faktisk usikker hva mitt talent er, så jeg kan dessverre ikke svare på det. Kanskje talenten er ingenting, rett og slett. Talentet mitt? Ingenting. Der har vi den, vet du. Benji Hopp skriver, går det an å bli lege i Nuuk? Nå er det da at det er norske nødetater. Du har jo ambulanse, du har jo brann, du har politi, du kan være sivil. Men det er så slik jeg har lagt merke til, så kan han spille på en måte som en lege, men du har ikke direkte lege som et yrke i Nuuk. Men hvis du er glad i sånn lege, søk deg inn, bli ambulanse, så har du så å si mer jobb enn det en lege gjør. Så det finnes ikke sånn lege som drar ut for å hjelpe folk, det er det mest ambulansen som blir sendt ut. Renate Olsen skriver, ser du på streamen til Arve of Norway nå lenger? Jeg sitter og ser på når han streamer, men jeg er veldig sånn, jeg skriver ikke så veldig mye i chatten hans. Det er ny og ned jeg skriver, og hei og hå og sånne ting, men oftest så er jeg der inne, men jeg velger å ikke altså skrive, så jeg følger med på Arve. Arve er en flott fyr. Hero YouTube skriver, kan du spille Mario Kart Tour en gang? Det er veldig morsomt, jeg lastet ned det faktisk på mobilen min i går, men jeg valgte å slette det igjen, men jeg har lyst til å prøve det ut. Det er jo det mobilspillet som det er Mario Kart, så jeg må jo teste det ut. Har du prøvd en Hero? Mr. Monsk skriver, når var det du begynte med YouTube? Altså det er mange som har spurt om det. Jeg er litt usikker når jeg begynte med YouTube. Du kan se på kanalen når den blir opprettet, men jeg begynte sånn ordentlig med YouTube når Pokemon Go kom ut. Da begynte jeg ordentlig med YouTube, så er det 2-3 år siden. Kanskje? Jeg tror det er rundt 3 år siden. Elias Olsen skriver, hei du! Er snill, kan du streame en gang? Kahoot, kan du fortsette med det? Kahoot, det er jo lenge siden. Jeg vet ikke om Kahoot fortsatt er om det er veldig sånn ut. Jeg husker det var en periode der Kahoot var en ting. Men jeg vet ikke, kanskje ta en helg med altså en eller annen i helgen. Da bare ta litt Kahoot på starten, og så tar man det derfra, tenker jeg. Er du usikker? Det var alle spørsmål for i dag. Jeg håper dere er veldig flinke til neste episode. Jeg synes nå i det siste har det vært veldig lite kommentarer. Ta og skriv kommentarer. Del ut med venner. Del til venner heter det kanskje. Og be dem skrive hashtag spør Kasper. Og sitt spørsmål. Så får dere kose dere. Ikke glem å like og subscribe. Klarer vi å få 50 like? La oss prøve på det. Ha det bra.